Hvordan gikk turen over fjellet? Det var kaldt i dag. Så nå er det lengte bare til dusjen. Ja. Er du fornøyd med tida di? Nei, egentlig ikke. Det ble en halvtime for dårlig. Ja. Hva synes du om forholdene? Det ble vått og kaldt. Satset du på merket? Jeg håper jeg klarer å merke, ja. Det var foran jeg, tror jeg, så det går nok bra.